Kjola hopp alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til Oppdrag Almos. Sitter der i badekarret, Jon, du ser så bra ut. Skal du snart på jobb? Jeg tror du skal drite deg ut på scenen, fordi det er viktig det er når du skal lage god humor for en viktig per. Jon sitter og tar et bad. Han skal jo snart på jobb. Nå er hygienen på topp, og du er leken. Så utrolig bra, jeg tok et skumbad, det ble man leket da. Åh, jeg trodde jeg måtte passe på å snakke med ta en lur, snakke med vår gode venn Fredrik Skavlan, som sitter i bokseren og bare dasker litt på keyboardet. Jeg vet ikke helt hva han driver med. Ja. Han ville bare prate, han. Ja, ja. Ligg der og ta en lur, så du er på maksimum alt når når det er tid for jobb. Nå er det en time til jobb. Ok, stå opp nå. Jeg må se at du fremdeles er leken. Du er fremdeles leken. Da kan du fortsette å ta en lur. Boom. Så er det bare å gå på jobb, da. Der, vet du. Nå går den leken på jobb. Åh, det her blir bra dag! Skal vi se hvor mye den her fyker opp, da. På arbeidsdagen hans. Åh, det går jo ikke så fort så lenge Skavlan sitter her. Det er sånn, du vet, når nå er jo Skavlan i vår familie, men jeg har tatt den beslutningen at jeg ikke skal styre han så veldig mye. Men når han er i, på en måte, vår husstand, vår familie, så er han hjemme mens vi er på jobb, og da går det ikke an å hva skjedde nå? Og da går det ikke an å spole sånn superduper fort. Forfremmelsesjag, ambisiøse simmer, føler press på seg for å klatre oppover karrierestigen. Ja, du klatrer jo oppover du da, Jonern. Klatret oppover du. Der la han seg, da går det fort å spole, vet du. Du gikk faktisk ikke så mye opp, altså. Nå er det vanskelig å få forfremmelse. Det er harde kår. Du er anspent, trenger til å komme seg bort fra jobben. Det er den eneste måten å få slappet av på. Har ekstremt behov for ferie. Men hva med forfremmelsen vår, da? Men jeg vil ha forfremmelse til deg, Jon! Jeg vil jo bare at du skal få forfremmelse. Hva er gærent med det, da? Du vil gå opp i nivå i komedia. Det skal vi få til. Du vil bli energisk. Det skal vi få til. Og du vil prøve å roe deg ned i speilet. Det skal vi også få til. Ok. Da er det litt endring i planene her. Der prøver du å roe deg ned i speilet. Det er bra. Siden du trenger en ferie. Ja, det varer bare 3 timer, da. Du har bare litt anspent i 3 timer. Det går fint, gjør ikke det? Jo, ja, det gjør det. Vi takker ferie likevel. Bare tulla. Ta, skriv litt, du. Skriv litt stand-up. Skriv... Nei. Komedie. Skriv middels langt nummer. Det kan jeg gjøre. Du får jo en fridag etter neste arbeidsdag. Er det noe å klage på, mann? Da har Jon skrevet ferdig 2 nye stand-up-nummer. Nå må du få lov til å gå og legge deg. Jon, nei, Skavlan har allerede stått opp. Så gå og sov nå. Ok, Jon er i full fyr og flamme med å sove. Det er bra. Men det tar lang tid fordi Skavlan er våken. Fortfilm! Ut av Lightspeed. Oi, Erna ringer! Vi må faktisk snakke litt med Erna. Det var fortfilm av fortfilm, det. Det var Lightspeed. Ok, Erna Solberg har lyst til å komme bort og henge med den stund. Er det greit, eller? Ja, det er det. Fordi vi var jo på en date med Erna. Og vi har kysset Erna. Men nå har vi begynt å date frøken Else Kåss Furuseth. Så da tenker jeg at det er viktig at vi ivaretar vårt gode forhold til Erna, men som en venn. For man kan ikke ha 2 kjærester, og Erna var ikke kjæresten vår. Vi var på 1 date, og vi kyssa. Vi ble aldri enige om å være kjærester. Så en vennlig, god, gammel klem. Skal det være hjemme i juli, da? Der er en klem, vet du. Gi Erna en klem. Og ta og spør henne om jobben.
Hun er politiker, han sikkert veldig spennende jobb. Og setter det så må du faktisk fortsette med gnokken din. Gnocchi, gnocchi, gnocchi. Gnocchi i smørvalnøtt. Hva er det du driver med her da? Hva er det du driver med her? Og hun står og hopper i søpplet, ja. Det var ikke veldig politisk korrekt av deg å gjøre her nå. Æsj, nå var det skittent og ekkelt der, ass. Der har du gnocken din. Er den god, eller? Den ser god ut, den. Det er ikke så lenge til du skal på jobb, så nå må vi være raske her, synes jeg. Ta og bruk den, og ta deg et skumbad, så da blir du lekentumør. Ok? Så får vi opp moro litt grann før jobb. Gå på jobb, du. Der vet du, jeg går opp på jobb. Ok, skal vi se hvordan det går på jobb. Hvordan det går på jobb, hvordan det går på jobb. Skavlan, kan ikke du bare gå og legge deg, så vi kan ta og spole fort? Der vet du. Da går det fort. Hvordan går det på jobb i dag? Og vi begynner å bli farlig nære vår fremmelse. Kanskje vi klarer det nå? Det er så nære! Og nå er det en feriedag også! Ja, nå er det en feriedag. Da kan vi ikke klage da. Gå opp i komedieferdigheter. Det synes jeg du kan etterstrebe og få til nå. Og så skal du gå, og så må du... skrive et langt, nei, middels langt nummer. Det liker vi å gjøre. Vi liker å skrive middels lange nummeret. Kanskje vi klarer å gå opp i komedieferdighetsnivå. Det er jo en ting du har lyst til å få til det. Hvordan står det til her egentlig? Kom til nivå 10 komedieferdigheter. Vi er nivå 8 nå. Det er ikke rart å gå sakte, vet du. Ja, bare dudle det, ja. Og der har Sør Skavlan stått opp. Det er godt. Og han rydder. Det er bra. Klarer vi å... Vi har kanskje... Jeg har gjort 50% av daglige oppgavene. Du har skrevet ferdig, da skriver du et til. Vi vil ta og... Vi vil ta og gå opp i komedieferdighetsnivå. Gå og sov du, kompis. Nei, gå og sov når du vil, for den saks skyld. Jeg skal ikke stoppe deg. Du kan holde på en evighet, du. Du føler deg veldig selvsikker. Du skriver noe veldig, veldig bra greier du nå da. Vi har ikke pratet med Else i det hele tatt, da. Vi har ivaretatt vårt vennskap til Erna, men i morgen er du fri. Kanskje vi skal stikke på besøk til Else en liten tur. Du kan ikke sove til så veldig mye lenger enn 12, ass. Det, selv i helger begynner det å bli nok. Da er det bedre å komme seg opp. Else Kåss Furuseth ringer oss! Hei, hei, kjære! Ja, selvfølgelig kan hun det. Kom bort og henge hos meg. Hun hadde et veldig fint hus da. Håper du synes det er fint nok her hos meg også. Der er min kjæreste, eller Jon sin kjæreste da, Else Kåss. Rop henne. Der er hun. Hun kastet noen greier. Det er elegant kyss. Ja da. Se på de turtelduna. Hva vil du gjøre, Else? Skal du gi henne et elegant kyss, eller kompis? Ja. Hei, hei. Du må velge på do, da. Pass på å ikke tisse på henne. Hun er lei at du er skitten. Og du er faktisk begynner å bli ganske skitten nå. Kom igjen. Nei. Nei, du må bli ferdig der, eller så går det gæren for Jon. Du kan jo bli kjent med kjæresten til Jon. Skjær grimase med gærne øyne, det kan du gjøre. Sånn, så går du på do. Og så satte du tallerken innpå der, ja. Ja, men det er sånn man gjør av og til. Av og til setter man ting uten å tenke på det. Det som er viktig med et forhold, men jeg da, er sånn som de driver med nå, å bare kunne være sammen, uten å nødvendigvis måtte interagere med hverandre. Det synes jeg er en veldig, veldig fin ferdighet. Det du kan gjøre nå, Jon, er å stelle deg ut på... Nei, vet du hva? Du kan ta et skumbad, og så kan du ta og fremføre stand-up-nummer. Du har jo... Et langt stand-up-nummer. Du har jo besøk nå, så kanskje de setter pris på deg. Nå kommer du deg i det lekende humøret, vil jeg tro, ved å bade i boblebadet, selvsikker og leken! Ja da, baby! Og du er ferdig, du er ren nok nå. Gå ut. Sånn.
privat show. Digger det da? Nei, går du ikke opp i komedieferdighetsnivå da? Han synes det var litt morsomt, ja. Tren på stand-up-nummer da. Fordi da går vi opp i ferdighetsnivå. Da stakk du. Ha det, Else. Jeg elsker deg, sa Jon til Else Kåss Furuseth. Og nå går vi snart opp i ferdighetsnivå. Det har vi hatt lyst til å gjøre lenge. Gå opp i nivå komedie. Ja da! Opp i nivå, nivå 9 komedieferdigheter. Nice, man! Det bra jobba, mann. Da fikk vi den. Og så det å bli forfremmet, og det skal vi bli! Vi skal bli forfremmet. Nå jeg så gira på å bli forfremmet at det halve kunne nesten vært nok om jeg ikke ville hatt det hele. Kan ikke du sette deg her og gjøre noe veldig bra nå? Sett sammen et langt nummer. Det vil jeg at du skal gjøre. Nå begynner det å bli kvelden her. Kanskje du skal legge deg snart, Jonaren. Komme opp i rimelig tid i morgen. Da må du sove rett før jobb. Det bedre å sove så lenge at du ikke trenger å sove før jobb. Synes jeg da. Det er et rolig litt øyeblikk. Nå kan du sitte der til du er så trøtt at du må legge deg. Sånn, da har du skrevet nok, synes jeg, Jon. Da kan du ta et kjapt måltid etter at du har vært på do og ryddet litt. Og så kan du legge deg. Så nå er klokka 2 på natta. Du vil tydeligvis ikke stoppe med det. Da må jeg be deg konkret om å stoppe med det. Du er en voksen mann blitt, Jon. Det er litt rart at du ikke skjønner det selv. Nei, nå ødela du do, din idiot. Ja, ja. Men, oi, han må på do. Alt bare blir ødelagt hele tiden, jo. Okay, da må du skynde deg å reparere den der skavlan, så du kan gå på do. Ellers så tror jeg det går gærent der. Det er mye ting som har blitt ødelagt i denne episoden her! Der har du reparert den, så foreslår at du bruker doen også. Skal du reparere den? Ja da, bra jobba, mann. Og etter det så kan du moppe opp den der. Ok, så vi har oppgradert den. Det bra, da. Kan du oppgradere den? Solide kraner. Sånn. Sånn, etter det kan du gjøre hva du vil. Da du fri. Altså, det, jeg ber ikke om mye for at du bor her, Skavlis. Så jeg synes at det skal være greit. Du ga meg den boka, da, med disse tipsene om hvordan jeg skal leve livet. Det å gifte seg er jo der. Og det en ting vi ikke har gjort enda, og vi begynner å bli veldig, veldig forelsket i frøken Else Kåss Furuseth, da. Det en idé å kanskje gifte seg med henne på et tidspunkt? Hvem vet? Nå gleder jeg meg i hvert fall til å komme meg på jobb og få den forfremmelsen, sånn jeg vet at vi skal bli forfremmet den gangen her. Det bare, vet jeg. For å si det sånn. Spis frokost, da. Eller når du føler for det, selvsagt. Men jeg anbefaler deg å spise frokost. Det er en lur ting å gjøre. Se på TV. Og så vil jeg... Det siste du skal gjøre er å ta et skambål. Jeg har lyst til å komme bort og henge med deg. Jeg har ikke 10 dager, Else. Jeg skal snart på jobb. Eller jeg skal på jobb om 7 timer, da. Ja, du kunne egentlig komme bort. Det var dumt. Det var dumt. Jeg er veldig glad i deg, Else. Skrev jeg på SMS til henne. Og jeg elsker deg, faktisk. Og jeg tror kanskje jeg har lyst til å gifte meg med deg en gang. Var det han liksom sendte på melding da som svar, later jeg som. Ikke det at man kan sende meldinger sånn, men jeg føler det var det jeg sa. Hun vet at jeg er glad i henne. Der er Newberg, jo! Halla, kompis! Ey! Men jeg skulle akkurat til å ta meg en lur, ja, så du får ta og prate med Skavlan, som også ligger og sover litt grann. Ah, veldig trøtt. Der kom Else, jo! Du kom likevel, du! Slå opp. Hva i huleste? Du kan ikke sove nå. Else kom på besøk, og det er jeg veldig glad for at hun gjorde, fordi jeg angret på at jeg sa nei til at hun skulle komme. Fortell henne en morsom vits, og så skal du gjøre noe skikkelig romantisk nå. Oi, der er den, vet du. Der er den. Vi kunne gjort det. Men... erklær evig kjærlighet for henne, da. Det tror jeg hun blir glad for. Hun er glad for å høre det. Jeg ble så glad. Else! Hoftedunk, ja, det er jo greit å gjøre det, er ikke det? Ta et skikkelig heftig kyss. Og der kom Siv Jensen. Nå er jeg besøk av Joakim Haraldsen, Fredrik Skavlan, Siv Jensen og min kjæreste Else Kåss Furuseth. Og mitt navn, ja, det er Jon Almos. Det var jo helt utrolig bra. Hva... Oi, se, hun ja, inviterer den igjen. Dette blir jo rene festen.
ensemble yelps? Yell and nim. Kyssene. Åh. Visk forføren i øret hennes. Åh. Skal vi se. Vi må ha noe flotte, flotte greier her. Vet du hva? Jeg vil at du skal ta og tilby en massasje, som det er skikkelig, skikkelig snilt å gjøre med kjæresten sin. Og så, oi, det er straks jobb. Ta skynd deg i skumbadet. Og bli leken. Bli leken fort som fy. Der er du leken, og så stikker du på jobb. Å nei, det er en time til. Sorry. Ja, ja. Da foreslår jeg at du tar en lur, ja. De andre vet hva som gjelder. Å, se, hun kom inn der. Oi, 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 inn på soverommet. Din frekkas. Og de der står de og prater, ja, mens Jonas ligger og tar en lur. Da er det på tide å gå på jobb. Å, vi skal ha forfremmelse! Nå er det kjempeby! Ja da, baby! Vi fikk en forfremmelse. Det var langt. Det var langt, langt, langt. Da er det bare å komme seg hjem. Der er du! Jon har blitt forfremmet til lovende komiker. Han kommer til å tjene 57 mer simillioner i timen. Totalt 172 simillioner i timen. Han har også fått følgende bonus. 1688 studiolys-settings-set. Det neste skiftet er tirsdag klokken 17. Wow, Jon. Gratulerer. Vi har faktisk klart alle tingene for å gå opp igjen, altså. Rett og slett. Hva står det her, da? Nei, ja, okay, ja. Altså. Ja, ja, men herregud, så mye vi har oppnådd denne episoden her. Neste episode, så tror jeg vi skal vie litt mer av tiden vår til vår kjære Else Kåss Furuseth.